på tur i Narvik og omegn. Av Bjørn Forskjelv. Boken beskriver 100 turruter i Narvik-området, fra Tysfjord i sør til Bjerkvik i nord. Alle turene går langs merkede løyper, og hver tur er tegnet inn på kart og har en grundig beskrivelse. Med boken får du tilgang til en nettside der man blant annet kan laste ned hver tur som en spolegg for brukergeplass. Paroliste, litteraturliste og register. For å lese mer om boken, klikk linken under.